Jeg må si tusen takk for invitasjonen for å få lov til å komme og holde her. Det veldig, også litt dårlig gjort å la meg snakke etter Sharams veldig nydelige foredrag. Det var, jeg føler at alt jeg skal si nå blir veldig sånn prosaisk og kjedelig. Det har vært veldig mange andre interessante foredrag i dag, og ikke minst mye å ta inn, så jeg håper at dere klarer å holde konsentrasjonen litt til. For ikke nok med at jeg skal snakke etter Sara, men jeg skal også snakke før Medi, som også da har et veldig interessant foredrag om behandling. Så dere får... Ja, jeg også flink da. Ok da. Jeg tenker sånn at jeg vet ikke hva dere lurer på. Så jeg vil gjerne at dere spør underveis hvis det noe dere lurer på. Og sånn at ikke jeg snakker om mange ting som egentlig ingen interesserer seg for, så kan vi bare gå ganske raskt igjennom det. Og ellers så håper jeg at det blir litt tid til spørsmål på slutten. Og hvis det ingen som har noe spørsmål, så får vi bare gå videre. Ja. Jeg kommer da fra kompetansesenter RUS, hvor vi har etniske minoriteter og RUS som et av våre spisskompetanseområder. Og i den siste tiden så har vi jobbet en del med CAT. Og jeg blant annet sammen med Barse Musse har intervjuet en rekke forskjellige grupper, altså alt fra somaliske studenter til pårørende og brukere og langere. For å forsøke å få en liten oversikt over området, og så se litt hva som kan gjøres. Og det vi da fant er jo at vi mangler veldig mye kunnskap på dette her i Norge. Og da ga vi NACMI ved Varsame i oppdrag å skrive en kunnskapsoppsummering på katt og helse. Den lanseres 12. juni. Den, jeg har sittet og lest korrektur på den i hele god kveld. Jeg skal hjem og lese mer korrektur på den. Og dere har invitasjonen i folderen deres. Og da får dere jo mye mer grundig gjennomgang og mer grundig kunnskap. Dette blir mer sånn, litt sånn overfladisk ja, oversikt. Jeg kommer til å snakke litt om hva katt er, hvilke virkestoffer det har, hva bruken kan føre til, hva vi tenker at brukere har behov for, og litt på forskning gjort på sammenhenger mellom katt og sosiale konsekvenser. Så er det sånn at katt forbindes ofte med en bestemt folkegruppe, og knyttes av og til i media til integreringsproblematikk. Og det er mye myter rundt bruken også, så jeg kommer ikke helt utenom å snakke litt om litt av livsvilkårene til somalere i Norge. Kommer jeg også litt inn på. Så jeg skal snakke litt om katt, hva som kjennetegner brukere, hvorfor de bruker det, og når er det egentlig et problem, det er vel egentlig det vi lurer på. Her er det jo da bunter som selges og tygges og bilder en busk. Det er, som dere sikkert vet, så er det ulovlig i Norge. Det er ikke ulovlig i Storbritannia. Og så er det stort sett i resten av Europa så er det ulovlig. Det er mye diskusjoner rundt dette her i forskerverden om ja, i hvilken grad det burde være ulovlig eller ikke. Men det er i hvert fall ulovlig på legemiddellisten i Norge. Katt kommer fra, blir først og fremst dyrket i Etiopia, Kenya og Jemen, i andre afrikanske land også, i liten grad i Somalia, og det er jo litt pussig kanskje. Det har virkestoffene er katinon, katin og norefedrin, men de brytes, det er veldig ustabile bindinger som brytes veldig raskt ned, så det betyr at man må fra det høstes til det skal inntas, må det gå veldig kort tid, innen 48-72 timer, og da blir det plukket, transportert og sendt til Europa, hvor det da distribueres først og fremst i England og Nederland, og så sendes da videre blant annet til Norge og til videre til brukere. Så det er en ganske sånn effektiv prosess da. Det tygges over flere timer, bladene som tygges, og det er først og fremst slimhinnen i munnen det opptas. Og så er det noe som går ned i magesekken og tas opp på tynntarmen, og bladene spyttes da ut. Det tygges gjerne, det er sosialt, det tygges sammen med menn på kafé i Grønland, hjemme hos hverandre. Det er ofte inntas mye søt drikke, for det er litt bittere blader. Det kan også har også vært snakk om overføring av tuberkulose, fordi det er, man sitter tett sammen i dårlig ventilerte rom. Det er sosialt. Man trenger tid for å ruse seg. Man må tygge over mange timer bare for å oppnå litt rus. Så det er ikke noe sånn easy
Det er ikke noe lettvint rusmiddel, for å si det sånn. Jeg må jobbe for å få rusen. Og så det nok litt sånn, kanskje også, at man sitter sammen og utveksler nytt om gamle landet. I Norge så det jo, i og med at man bruker mye tid på det, så det jo de som har tid som kan bruke det. Og det nok mye sosial støtte også i det å sitte sammen og ja, kanskje forbanne Norge litt og klage over hvordan man har det. Det brukes hovedsakelig av menn, men det finnes også en del kvinner som tygger. Og for et par år siden satt jeg i en referansegruppe til et prosjekt som så på hvordan man kunne få mennesker fra kattmiljøet i Oslo inn i arbeidslivet. Og der var det jo veldig, veldig mange kvinner som også tygget. Så det ikke noe som det er fra praksis. Det ikke noe som gjenspeiler seg en særlig grad i forskningen. Men det av egen erfaring så vet jeg det. Hvordan virker katinon og katin? Katinon er da det mest virksomme, sterke stoffet. Det frigjør serotonin, dopamin og noradrenalin på samme måte som amfetamin, men har en vesentlig svakere effekt. Og det litt viktig å understreke, for det blir ofte særlig i media, så blir journalister elsker litt sånn eksotiske rusmidler, og de vil gjerne også forklare mange integreringsproblemer med kanskje et rusmiddel som katt. Det sånn enkle løsninger. Det nok kanskje like riktig å skulle sammenligne med kaffe som amfetamin. Det er veldig midt imellom. Det i hvert fall ikke ekvivalent til amfetamin, for å si det sånn. Og det fører til eufori, oppstemthet, velvære, men også insomnia, dårlig matenlyst og sent i rusen. Også til dels irritabilitet. Ja, brukes i sosiale sammenheng, sa jeg. Så kan man spørre seg, hvor skadelig er egentlig katt? Dette en oversikt gjort av David Nutt, som publisert i Lancet. Han var i Oslo i forrige uke og snakket for Sirus, da var jeg der. Det veldig interessant. Han har da gjort en analyse av en hel rekke rusmidler og sett på skadevirkninger både på person og på samfunnet og på omgivelser, sånn som pårørende og familie. Og jeg tror det 16 parametre han har funnet hvordan trekker den ned og prøver å lage en eller annen form for objektiv kriterier for hvor skadelig rusmiddel er, både på person og på samfunnsnivå og på omgivelser. Og hvis dere ser da, så katt kommer ganske langt ned på, og her ser man da skade på egen person, og det da veldig lite skade på omgivelsene. Mens man ser da for eksempel alkohol, det jo det han har blitt litt, eller i hvert fall det som politisk ukorrekt fra hans side, at han setter jo alkohol så ekstremt høyt, fordi du blant annet har så ekstremt store skader på omgivelser, og også selvfølgelig på organismen. Men der ser vi i hvert fall at katt kommer relativt langt nede. Abstinenser etter langvarig bruk er vanligvis milde. Det rapporteres som slapphet, tiltaksløshet, irritabilitet og mild depresjon. Og noe forskning sier at det kan føre til moderat psykisk avhengighet. De fysiske helseproblemer knyttet til katt først og fremst høyt blodtrykk. Det østofagitt eller spiserørsbetennelse. Stomatitt, som munnhulebetennelse, obstipasjon eller forstoppelse, vekttapp, og man kan få hjertefeil som følge av det høye blodtrykket, og så har man da også en tendens til røde øyne. De psykiske helseproblemene knyttet til katt ser man atferdsendringer, angst, depresjon, søvnproblemer, irritabilitet, også akutte psykoser, paranoide tanker og aggressivitet. Men man har ikke funnet i litteraturen kausal relasjon mellom kattbruk og psykiske lidelser, samtidig som mange forskningsrapporter viser moderate og omfattende psykiske helseproblemer blant kattbrukere som tygger over lengre perioder. Det kan jo også være utvalgsproblematikk. Hvem igjen det som tygger? Det kan jo være de som har god tid til å tygge, eller mangler sysselsetting, eller de med dårlig psykisk helse har et dårlig utgangspunkt i utgangspunktet og kanskje velger å gjøre det. Noen studier viser at omfattende kattbruk for ung alder ses i sammenheng med psykoser.
man gir da antipsykotika som behandling ved psykoser. Samtidig så det gjort veldig lite forskning om personer hadde preeksisterende psykiske lidelser eller disposisjoner. Så det mangler en del forskning. Det som også interessant at i andre folkegrupper som tygger katt, for eksempel Yemen, Kenya, der har man ikke sett en sammenheng mellom katt og psykoser. Så ja, det tydelig at man trenger mer forskning på dette her. Så når det at katt et problem? Hvor går grensen mellom bruk og misbruk og overhengighet? Og når det man får skader? For vi vet jo at det mange som sier at katt tilsvarende, så man bruker det i helgen, man koser seg med venner. Og det antagelig, jeg vil anta at det ikke spesielt skadelig. Og så har du da de som tydeligvis ganske marginaliserte, så hvor går liksom grensene? Det det vært veldig vanskelig å finne ut. Varsama har lett og lett, og det veldig lite forskning som gjort på rene kattbrukere. Da. Det stort sett forskning gjort på blandingsmisbruk av et eller annet slag. Men en som heter Patel har da sett på bruksfrekvens, og har da i hvert fall kunnet si noe om, igjen ikke så veldig ulogisk, at jo mer man bruker det, jo større sidevirkninger har det jo. Det sier seg jo kanskje selv, men han har i hvert fall gjort en systematisk undersøkelse av det, hvor han ser at man ser en sånn der overgang mellom da opp til 2,8 ganger i uken, hvor man har milde eller lite helseplager, og fra 3,8 ganger i uken oppover, så får man da tydelige fysiske symptomer, som blant annet vekta på dårlig matlyst, og også hallucinasjoner til dels. Jeg har sagt i Oslo, for det det jeg kjenner til, men det regner med at medier kan kanskje si noe mer om det etterpå. Men behandles med antipsykotika. Terapi kan være utfordrende, der tenker jeg igjen at medier skal si litt. Og så det i... jeg har gått og fått tall fra velferdsetatens institusjoner, og der det generelt en veldig få med etnisk minoritetsbakgrunn som blir behandlet. Der man registreres på landbakgrunn, da. Og noen, det vil nok være noen med blant annet fra det afrikanske horn, men de som innlagt det på grunn av psykiske problemer eller bruk av tyngre rusmidler. Det ingen som innlagt på grunn av katt i seg selv. Nei. Nej, det vi faller igenom, men ja. Nej, jag ska si lite mer om det etterhvert, men jag tänker att det en del av den som har en ganska utfordrande problematik likväl då. Så vad när man då säger att det ikke så store problemer, og det sånn som du sier, at det kan være vanskelig det hele tatt å få plass fordi man ikke kvalifiserer nok. Så hvorfor det så mye fokus på katt? Eller det kanskje ikke så mye fokus på katt? Ja, Miriam. Ja. Ja. Som inntaksgrunnlag. Ja, hørte dere det? Katt kvalifiseres som en stimulantia, og det kan være grunnlag for inntak i spesialisthelsetjenesten. Så det følges opp. Men litt av det jeg ville inn på at gruppen som bruker mye katt, mange dager i uken, og som man kanskje assosierer med kattbrukere, har veldig mange marginaliseringskjennetegn. De ofte uten arbeid, de ofte uten kontakt med familie, det ofte problemer med papirer eller papirløse.
hvor, hvorfor jeg tenker at kattbruk kanskje et symptom på en del av de underliggende problemene deres, at det ikke katt som primærproblemet, det er et symptom på en hel problemrekke. Og så det jo det at familie og pårørende lider til dels under kattbruk. Og da også forskningen veldig delt på det, fordi det mye forskning som viser at det vanskelig å finne kausalsammenhenger mellom kattbruk og også familieproblemer, at det like gjerne kan være migrasjon og nye roller, familiekonstellasjoner i et nytt land. Så, men samtidig så vet vi jo fra praksisfeltet i Oslo at det mange som sliter med menn som tygger katt og som ikke tar del i familiens liv og oppdragelse av barna og sover bort morgendagen. Og ja, det har jo også sammenheng ofte med mangel på jobb og muligheter å sitte og tygge katt. Og behovet da for å finne et fellesskap med andre som i samme situasjon. Når det gjelder arbeid og sysselsetting, så var det prosjektet jeg har ganske god kjennskap til, og der viste det seg også det at de som tygget mye katt og brukte mye av dagen sin til det, de hadde jo ikke noe problemer med å legge det til side når de fikk aktivitet. Det var virkelig, det var ikke noe særlig problem. Så det har, jeg tror det har mye med tidsbruk å gjøre også. Under intervjuet med en sånn storlanger på Grønland, som har, han en av de som ikke nye, altså han har vært i Norge ganske lenge, og likevel bruker mye, eller altså har vært veldig mye, vært i landet lenge, og ikke kommet seg noe videre fra der han så spurte han litt om hva han tror at folk ønsker seg. Hva tror han at folk ønsker seg som i katt, som bruker mye katt? Og det han svarte da var jo at de ønsker seg, jeg tror egentlig han snakket om seg selv, men de ønsker seg kontakt med familien, og de ønsker seg en jobb, de ønsker seg en liten kiosk hvor de kan selge telefonkort. Så det for meg en sånn igjen historie om at folk folk, og folk har de samme drømmene. Selv om han da har vært storlanger av katt i 10 år på Grønland, så det ikke det han egentlig vil. Og det altså viktig å ha med seg her i livet, at folk har alltid drømmer, hvor enn de er. Behandling, det ikke det jeg har jobbet med, derfor kommer jeg ikke til å si så mye om det igjen med det, men det handler igjen om å stille de riktige spørsmålene, men først og fremst handler det om å stille spørsmål. Det går an å spørre om ting selv om man redd for å ta feil, og i tillegg så handler det om å være litt oppmerksom, de som jobber som allmennleger, og være oppmerksom på fysiske symptomer også. Det kan være en innfallsport til å snakke om det. Og så det å ha en helhetlig tilnærming. Jeg tenker at katt ofte bare et symptom. Så det da en oversikt som gjort av David Anderson og Neil Carrier, hvor David Anderson var på en konferanse som vi arrangerte sammen med Kirkens Bymisjon og PMV. Og han har da gjennomgått masse litteratur på katt og ulike sosiale konsekvenser, sosiale og fysiske konsekvenser, og sett i sammenheng med lovgivning, hvor han blant annet har sett på arbeidsledighet, kriminalitet og vold, familieproblemer, økonomi, integrasjon, lovgivning, psykoser, og de fant veldig liten evidens for kausale sammenhenger. Det betyr ikke at det ikke finnes sammenhenger, nødvendigvis, men også at det kan mangle forskning på dette her. Og at man kanskje må lete litt andre steder enn å se på katten for å finne årsaken til mange menneskers manglende integrering i samfunnet på ulike måter. Hva har jeg glemt nå? Neida. det noe du vil tilføye? Nei. Ja, det noen spørsmål? Ja. Ja, så som et sosialt team. Og så kan man også si at det har endret seg veldig. Det var jo veldig, under Siad Barre så var det jo veldig strengt regulert. Og det var kun visse grupper i samfunnet som kunne bruke det. Og
Mens i Norge da du har ikke de samme sosiale konvensjonene, så det også store endringer. Og samtidig så det jo mange som sier at det har endret seg veldig mye nå i Somalia, som veldig bekymret fordi det brukes i mye større grad og av mange. Så det ikke det, jeg skal ikke underslå at det mye bekymringer for det, men jeg tenker at man må se litt videre en katt, hvertfall, hvis man skal forstå hvorfor noen grupper har, ja, ikke kommer helt inn i samfunnet. Da. Jeg tenker at det blir for enkelt. Vær så god. Det i hvert fall flere aspekter ved det. Da det ikke noen flere spørsmål. Da sier jeg takk for meg. Takk for meg!